Berlino, Rob Berlinger, Arena Club. Og det ble også to feil på overskriden makstid, som altså 60 sekunder. Vegard, på start nummer 6, Therese Våsen, rir for Stem, og hesten, den heter Karambole. Deretter skal være start nummer 7, Alette Hordestoff, og start nummer 8, Marit Rådes. Det var første til annen fase der, men det ble fire feil i annen fase til Lese Måse og Karambole, men det holder til en forløpig.